sitter der, som de, jeg regner nesten med at de fleste av dere vet hvem han er. Arkitekt, byplanlegger, samfunnsdebattant, forfatter, kommet med masse bøker. Og jeg har jo sett den på debatten på TV ganske nylig. Jeg fikk den til arkitektur opp røret. Og vanligvis veldig klare meninger, det må vi ha gitt uttrykk for i dag også. Så kan jeg tipse dere om en serie som ligger på, det har gått på TV, som heter Byens Mestre. Nå har dere sett den. Hvor vi besøker fire byer med å liksom, se hvordan Jan Gehl fra Danmark, kjente arkitektene, har transformert byene. Det gjør de menneskevennlig. Da trekkes jo Oslo fram som et av de gode eksemplene, og det Oslo-programmet starter med at den danske journalisten går i byen sammen med Peter. Nå skal vi gå sammen med han her i dag, så jeg bare ønsker deg velkommen, Peter. Vær så god. Jeg skal snakke om byer og steder, og bare for å si med en gang, jeg er ikke godt kjent på Årnes. Dette handler ikke først og fremst om Årnes, men om mye annet rart. Så hvordan jeg får denne til å funke der. Så det er altså et bakteppe om gode steder, men det bakteppet er da om byer og hva byer er for noe, og det er ikke spesielt om Årnes. Så hvis jeg sier noe uhørtelig om Årnes, så får du tilgi meg om det. Det første tema er Norge urbaniseres. Vi vet at bønder vil bo i byen, som det sto i avisen for en stund siden. Det er her de vil være, og vi ser det ganske klart og tydelig i denne statistikken, som viser at en gang så bodde det altså 90% bodde på landet. Det er den øverste, den rød-fiolette linjen. Fra 90% er det gått ned til 20%, mens bybefolkningen har gått opp fra 10% til 80%. Altså de som bor i byer og tettsteder i Norge. Det som er interessant er at dette er ikke lenger Norge. Det var slik jeg lærte det hvertfall på folkeskolen, at dette er det typisk norske. Det typisk norske er nå mer... Dette er det mer typisk norske. Dette er det norske i hverdagslivet, slik Munch så det, eller mer presist kanskje dette. Her sitter vi i TV-stolen. Det er det norske, og det er det urbane. Det andre temaet er at den økonomiske dynamikken i vårt samfunn, på tross av hva finansministeren stadig prøver å påstå, så er den økonomiske dynamikken først og fremst i byene, byer og tettsteder. Det er der det foregår. Det er byene som lokker mest. Det ser vi på hvor studenter vil være. De vil være i Oslo og ikke på Nesna. De vil inn til byene, der hvor det skjer noe mer. Og det er der kulturen er, det er der kultur er næring, det er i byer og tettsteder. Dette ser vi internasjonalt. Vi ser jo nå disse dager i Dubai, hvor byene har vokst opp, og det er nå hvert fall 70% av verdens befolkning som bor i byer. I såkalt Global Cities, som dette er et eksempel på. Eller i de nye republikkene i det som var Sovjet, i Kasakhstan for eksempel, som bygger sine hovedsteder, som skal vise hvor rike disse statene er med olje og gass, så bygger de byer og hovedsteder som ser sånn ut, langt ute på, i ødemarka i Kasakhstan. Det er altså en voldsom vekst i byene. Her har vi Mumbai i India, med den nye byen som reiser seg bak, og den lokale befolkningens bebyggelse foran. I slike byer så bor det 20-30 millioner mennesker i en by. Og byene er ikke laget for å tåle så mye. Jeg er ikke vant med det, men det er slik det er blitt. Dette er kaotiske byer, ledningsnettene, bilene, alt fylles opp. De har ikke en infrastruktur, som det heter, som er tilpasset den voldsomme befolkningsveksten som vi har hatt i disse byene de siste årene.
Og så har vi et problem, dere. Jeg hørte i dag at dere har litt flom her på Årnes. I en del av disse byene har det vesentlig verre. Her har vi Dhaka i Bangladesh. 80% av Dhaka, det er en by på minst 20 millioner mennesker. 80% ligger lavere enn 2 meter over havet. Og vi regner med at i løpet av dette århundret vil havet stige mer enn 2 meter. Vi kan altså regne med, eller FN regner med, at innen 2050 så vil det være en migrasjonsbølge på 400 millioner mennesker som flykter fra byer som nå blir dekket av vann. Dette er altså noen av problemstillingene som jeg ikke skal gå noe særlig inn på. En annen problemstilling er jo sykdommene, pandemiene, her da Shanghai stengte ned i fjor. Og det var bare menn med hvite uniformer som kunne gå rundt, og folk var stengt inne. De fikk ikke lov til å bevege seg ut, og Shanghai var jo på sammenbruddets rand. De fikk ikke eksportert eller importert noe som helst. Det er også en situasjon i disse verdensbyene. De svære byene på 10, 20, 30 millioner mennesker. Og da ser det ofte sånn ut. Jeg kom med en bok om dette nå rett over nyttår, og med utgangspunkt i Lagos i Nigeria, som er en by som altså er sannsynligvis i hvert fall 30 millioner mennesker i dag. Den er bygget ut av engelskmennene frem til 60-årene for å kunne romme 1 million. Nå bor det 30 millioner mennesker der, og de har ingen løsning på dette, ingen tekniske løsninger i hvert fall. Men det bymessige, altså den bymessige kvaliteten, det er en påvirkning på det norske samfunnet som stort sett kommer utenfra. Et ønske om det bymessige, og jeg tror jo at de aller fleste av dere har vært en tur i Syden, som det heter. Det er et litt uklart begrep i Norge, men dere har vært i Syden. Dere har sittet ute på en sånn plass som dette og drukket en kopp med, eller et glass med avkjølt chablis, eller en kopp med italiensk kaffe. Og så har dere tenkt at sånn bør vi jo ha det på Årnes også. Altså, hvorfor må vi til Syden for å få dette? Det er jo så hyggelig der ute i disse offentlige rommene. Jeg er fra Enebakk, hvis dere vet hva det er. Og vi dro til Lillestrøm hvis vi måtte. Altså, det var ingen av oss som dro til Lillestrøm frivillig. Vi dro dit hvis vi måtte på politi eller ta sertifikat eller noe sånt, så dro vi til Lillestrøm. Men nå, i våre dager, så ser jeg at i Lillestrøm så sitter folk ute selv på en onsdag ettermiddag og drikker kaffe. Altså, det ville jeg aldri trodde at de gjorde. Den gang så var byen et sted hvor man dro hvis man måtte, og ellers vi holdt oss hjemme, som de sier på Hedmarken. Men nå er folk ute på torget i Lillestrøm fordi de har lyst. Og om det er sånn her hos dere også, det er jeg litt usikker på en vindfull og kald dag som dette. Men dere vet hva vi snakker om. Det er spørsmål om også dette kan utvikles til en bymessig kvalitet som dere er kjent med fra lenge sør i Europa, litt varme klima, og som for eksempel Lillestrøm nå prøver å leve opp til. Det fjerde temaet er at i løpet av disse tiårene, hvor vi har lært av utenlandske eksempler og kvaliteter, så er byens rolle i Norge blitt endret. Fra å være industriens og arbeidets by til å bli et sted med transport, med tog, til man reiser til eller kom fra. Og så er det blitt nå til fritidens by, kunnskapens og opplevelsens by. Altså hvor folk er i byen fordi de har lyst, ikke fordi de må. Og det er noe ganske nytt. Det er noe helt nytt i vår kultur. For altså folk er her fordi de har lyst, de sitter ute. Enten det er varmt eller kaldt, i norske byer, i stadig større grad. Noe av det viktigste vi har i byen da, som er utviklet, er torget. Altså det demokratiske rom. Det er der du møter de andre. Det er der du skjønner hvem som er ikke som oss. Altså hvor du oppøver din toleranse, din forståelse av andre kulturer. Det er ute i det demokratiske, offentlige rom som tilhører alle. Og det er også noe nytt i det norske, selv om vi hadde det vel til en viss grad med den stolen som sto rett innenfor butikkdøra, hvor du møtte noen av og til når de gikk på butikken, som det het. Men nå er det offentlige rom,
som er blitt demokratiets viktigste rom. Så vi kan sammenfatte dette med at byens styrke er tettheten mellom bygninger og mennesker. Det er størrelsen, at det er mange som inkluderes der. Det er forbindelser mellom virksomheter og folk, og forbindelser mellom byer. Det er en balanse mellom det offentlige og det private, som vi ellers aldri har hatt, og som er noe typisk bymessig. Og det er altså koblingen til andre byer, enten det er Lillestrøm, eller det er Hamar, eller det er Oslo, hvor Årnes er ikke lenger alene. Dere vet også om de andre stedene. Dere reiser dit fordi dere har lyst, og av og til fordi dere må. Så jeg tror det er viktig å si at også vi er blitt et byfolk. Til og med i Årnes, så vil jeg tro det. Det femte er at vi ser noe viktig i byene, at vi prioriterer de bærekraftige, miljøvennlige kvalitetene ved de norske tettstedene. Altså nå skal vi reise miljømessig, det er ikke bare fordi det nå er COP28-møte i Dubai, men dette er en viktig del av det norske samfunnet, med hvor toget, kollektivtrafikken, er blitt viktig for oss. Dette sier FNs generalsekretær. Verden er på vei mot 2,7 graders oppvarming, og det må vi ta på alvor. Vi må gjøre noe med dette. Varmen og forurensningen har stort sett et opphav i byer, og det må løses i byer. Og ved at folk bor tettere sammen, og ikke bare sprer oss utover et stort landskap. En av de byene som har gjort noe med dette er Drammen, et godt eksempel i Norge, hvor beboerne i Drammen, og særlig handelsstanden, for 10-20 år siden begynte å se seg lei på at folk dro til Krokstadelv og Liertoppen og sånn hvis de skulle handle. Dette burde de gjøre i byen. Og så laget de denne broen på tvers den andre siden, og så laget de høyskole og boliger og nye virksomheter. Og Drammen ble et forbilde for hvordan en negativ utvikling kunne snus til noe positivt. Men så er det jo ikke så lett alltid da, å gjøre det man sier. Staten har jo sagt at vi nå skal være bærekraftige, og vi skal reise kollektivt, og vi skal bo tett, og vi skal ha knutepunkttetthet og sånn. Og så, for en del år siden, så begynte de å lokalisere høyskoler. Og hva gjør de da, for eksempel i Vestfold? Jo, da fant de ut at altså, Tønsberg hadde god plass, og ville veldig gjerne ha høyskolen i Vestfold i Tønsberg, og Horten hadde et helt verft som var ledig. Og hva gjør staten da? Jo, da finner de ut at de kan jo ikke være slemme mot noen av de, så da ligger de høyskolen midt imellom i en ubefolket skogteig som heter Bakkenteigen, som det er nesten umulig å komme til, med mindre du har privatbil. Der ligger da høyskolen i Vestfold. Og vi driver på samme måte med sykehusene. Staten sier at sykehusene skal ligge der hvor folk bor og arbeider. Og så når de skal bygge sykehus i Østfold, så legger de det 7 kilometer utenfor Sarpsborg på Kalnes. Og de eneste som virkelig kan ha glede av det er overleger og leger og oversykepleiere med egen bil. For der er det god parkeringsplass og gode muligheter. Men det er veldig vanskelig å komme dit hvis du er pasient, hvis du er gammel dame som bor i byen. Så vet du ikke hvordan du skal komme til Kalnes for å besøke noen. Så dette er stikk i strid med statlige retningslinjer. Og dette skjer i fylke etter fylke. Altså nå skal sykehuset for Innlandet skal da til Moelv av alle steder. Og de har holdt på sånn i Møre og Romsdal, i Finnmark og andre steder. Hvor det ligger sykehusene langt ute, hvor Statsbygg synes det er veldig mye mer rasjonelt å bygge noe nytt. For det er store ledige arealer, og enten de er dyrket eller ikke. Så staten er ikke helt god, de følger ikke opp sine egne retningslinjer. Dette er ganske typisk i Norge, for vi er et land som har veldig få urbane tradisjoner. I vår historie så var byer noe som svenskene drev med, og danskene dyttet på oss. Og da sosialdemokratiet planla det moderne Norge, så var ikke byene med. Dette var ikke en modell som vi brukte i Norge, med rådhusplass og rådhuset der øverst, med tårnet til venstre, eller kirken og kirkeplassen her nede.
dette var ikke modellen. Vi var ikke opptatt av å lage gater med som ikke består av hus. Altså gatene i Siena har ikke hus, de har fasader foran bygningsmasse som går ut mot gaten. Hva som er bak der, det er noe helt annet. Det er ikke selvstendige hus, det er bygningsmasse som henvender seg til offentligheten. Men da vi bygget byer i Norge, fra gammelt av, så bygget vi en by der hvor kjørekaren hadde kjørt over Hardangervidda og måtte på båt og sette igjen hesten. Da bygget man Lærdalshøyre fra utskiping fra Hardangervidda og Østlandet over til de som skulle til Bergen. Farsen ble bygget opp på helt funksjonelle måter på denne måten, altså et sted med noen lagerhus hvor varer kom inn og varer ble kjørt hit fra veiene utenfor, så oppstod Farsund som et funksjonelt nyttig sted. Lillehammer, veien fra Kristiania til Nidaros, der den krysset Mesnaelva og båter kom inn fra Mjøsa, så bygget man opp en by hvor det var Mesnaelv som kunne gi litt kraft, så ble det etter hvert en by, og en by med antagelig Nord-Europas flotteste gate, Storgata. Ålesund bygget på samme måte, trehus langs med dette sundet, hvor båtene kunne ligge trygt. Så brant jo hele Ålesund i 1904, en vinternatt, og ble bygget opp igjen. Men ble bygget opp på samme måte, altså med samme struktur, men nå med murhus og ikke trehus. Men det er den samme byen som ble gjenreist da, ganske raskt etter 1904. Det er bare unntakene i Norge at vi har bygget byer som har noe mer enn en sånn praktisk begrunnelse, som skal si noe om hvem vi er. Da vi ble hovedstad i 1914, så var det viktig å lage en akse fra slottet, slottsbalkongen og Karl Johan som står der, ned i byen som skulle møte resten av byen som ligger her nede. Og langs denne hovedstadsaksen så bygget man jo da etter hvert teater, storting, universitet, de viktige nasjonsinstitusjonene. Dette skulle fortelle noe om hvilke ambisjoner den kongerike Norge, staten Norge, har. Det er noe mer enn å bygge noen småhus langs en vei. Her var det den europeiske monumentale tradisjon som kom inn, som skulle fortelle om den nye nasjonens ambisjoner. Noen byer har hatt noen slike ambisjoner om å være noe mer enn en sammenrasket gjeng med hus. Sånn som Drammen, for Drammen har aksen fra kirken og ut til elven, og på begge sider og med torg. Og på begge sider av torget så bygget de da selvfølgelig byens to viktigste hus. Og hva var det? Jo, det var rådhuset og brannstasjonen. For alle norske byer brant omtrent på denne tiden. Så slik bygget man et mer formalistisk program for bybygging enn det vanlige norske tettstedet. Men dette var altså ikke del av samfunnsbyggingen som vi drev med før etter krigen. Her har vi en valgplakat fra Arbeiderpartiet. Og det er ikke mye by på det bildet. Ikke by i det hele tatt. Altså, det er en kraftstasjon hvor man endelig har lagt den der styggefossen i rør, sånn at vi kan få varme og lys inn. Så er det industri, og så er det et lite småbruk, og så er det noen fiskesjarker. Dette er det Norge vi skal bygge. Her er det overhovedet ikke noen by. For by, det var, måtte vi ha til nød litt av da vi skulle flytte inn bønder og fiskere fra kysten av Møre og Romsdal inn til hovedstaden for at det skulle bli bankkasserer og revisorer og kommuneansatte og sånn. Så bygget man da drabantbyene. Men forbildet var ikke byen. Det var ikke, for byen var noe vi ville bort fra. Dette er skremmebildet av hva en by er, som sosialdemokratiet og Vekst Norge hevdet. Fleet Street i London 1872. En sammentrengsel av fattigfolk, av elendighet, alt for mange mennesker, griser i bakgården og høner i trappa, masse sykdom. Dette er den byen vi ville bort fra. Og vi ville bort fra det vi hadde fått allerede, nemlig den tette, usunne
byen, sånn som Grünerløkka, med bakårer bak bakårer. Dette var en trussel mot folkehelsen. Det var dette vi ville ha. Dette var modellen i mellomkrigstiden, og som ble veldig viktig under gjenreisningen etter 45. Hvor byen skulle bestå av frittliggende, slanke, glatte boligblokker med et stort, fritt, grønt landskap imellom, og hvor bilene helst gikk nede i, i underetasjer eller på egne motorveier. Dette var modellen. Og vi kan se hvordan Oslo kommune vedtok at det var sånn vi ville ha det. Se på det. Her har vi til venstre så har vi Grünerløkka. Slik det var, altså med disse som jeg viste bilder, med bakgårdsbebyggelse i stramme kvartaler. Og så til høyre så har vi den vedtatte planen, som ble vedtatt Oslo kommune så sent som i 1962. Og hvor dere ser at det eneste som ligger igjen, det må jeg jo si siden vi er her, var biblioteket. Det var det eneste huset på Grünerløkka som kommunen mente var verdt å ta vare på. Og så tok de denne parken, som var en litt sånn engelsk landskapspark, og den ble beholdt, men nå mer funksjonelt og fornuftig, nemlig som en løpebane, en idrettsbane, hvor man skulle løpe rundt og komme i form. Det var den nye ideologien, det å vandre formålsløst i en park. Det hadde ingenting i det nye hensiktsmessige, fornuftige norske samfunnet å gjøre. Og slik skulle det se ut på Grünerløkka. Her har vi en konkurranse. Et konkurranseprosjekt fra 1961. Alt var revet, og vi har lys og luft mellom blokkene. Det påstås at da datidens norske finansminister Erik Brofoss første gang kom til Speilsalen i Versailles, som dere har et bilde av her, så snudde han seg til sine medarbeidere og så sa han: ja, her har det vært foretatt massive feilinvesteringer, ser jeg. Så dette var det ingen grunn til å drive med. Den norske modellen var altså med utgangspunkt i Soria Moria slott der oppe, hos Skittelsen, så ble dette modellen for den norske bybyggingen. De to barna som står og kikker opp på de nye Obos-blokkene øverst i Torsjøvalen. Det var det vi skulle frem til, det var det vi ønsket oss. La meg gi dere noen påstander om kvalitet, for dette handler jo om kvalitet og endring av bildet på kvalitet. Hva skjer nå? Skal vi se. Får jeg mye? For det første, forventninger om kvalitet er dramatisk endret i det moderne Norge. Og det er utgangspunktet for mye av det jeg nå har snakket om. Da jeg vokste opp, så var spørsmålet: hva er kvalitet ved et hus? Og en bolig. Og jeg ble vel opplært til at kvalitet ved en bolig er at det ikke regner gjennom taket, ikke blåser inn gjennom veggen. Og at det kommer varmt vann i varmtvannskranen på kjøkkenet når du skrur på. Altså, kvalitet hadde en funksjonell og fornuftig begrunnelse. Kvalitet var at tingen gjorde det den skulle, og det du ønsket at den skulle. I våre dager er ikke det lenger nødvendig å diskutere eller definere kvalitet på denne måten, for nå er 95% av det norske folk vant til og forventer at det ikke blåser gjennom veggen eller regner gjennom taket. Og de er vant til at det kommer varmt vann i varmtvannskranen. Så det behøver vi ikke lenger å bruke som en definisjon på kvalitet. Og se på dette bildet fra 50-årene i Oslo. Vi skulle ha nedrustning, og vi skulle ha flere boliger. Og da skulle vi altså ha fornuftige, rasjonelle boliger. Det var det vi ønsket oss. Se på en annonse fra Bobos for noen år siden. Den er ganske interessant, for den sier nederst: et hjem er ikke et sted, det er en følelse. Altså, hva har de gjort? Jo, de har flyttet hele boligpolitikken fra den ene fornuftige siden av hjernen til den andre. Fra den fornuftige til det følelsesmessige. Det er en følelse. Vi regner med at boligen gjør funksjonelt sett det den skal. Så nå er det snakk om en følelse. Når
Dan Børge Akerø i sin tid skulle vises frem i Se og Hør for å demonstrere hans suksess, så ble han vist frem i sitt nye møblerte hjem med sin høyst møblerte kone på høyre side. En sprakende peiser midt på jul i formiddagen, Chesterfield-stoler, brennende stearinlys midt på dagen. Dette er bildet av Dan Børge Akerøs suksess. Dette er hjemmet som en følelse av velvære, av å ha mestrettet. Dette er Donald Trumps leilighet i New York. Det er ikke så mye funksjonelt igjen i alt det bittere som er der, for å vise hvem han er og hva han har oppnådd. Så nå er kvalitet først og fremst et spørsmål om å vise frem. Nå skjedde det noe rart igjen. Beklager. Er det bedre at jeg trykker her oppe nå, se? Hvilken da? Hvilken skal jeg trykke på? Den? Ok. Nå er det mer spørsmål om at kvalitet skal fortelle noe om ditt liv og din historie. Dine og dine historier. Da mine døtre som går i en skobutikk, de vet utmerket godt at hvis du skal kjøpe et par Nike-sko eller noe sånt til 2000 eller 1500 kroner, så vet de at de betaler kanskje 200 kroner for fottøyet, som de vet at det er produsert av noen underbetalte barnearbeidere i Bangladesh, og så betaler de 1300 kroner for merket, for navnet, for imaget, for brandet, som det heter. Nike, og den tilhørigheten, assosiasjonen, det skokjøpet gir dem til skuespillere og idrettsstjerner et eller annet sted i verden. Det er den nye situasjonen. Verdien i kvaliteten ligger i opplevelsen, ikke i produktene. Ta et eksempel på det. Hvis dere går inn på denne kaffesjappa i Bogotá i Colombia, kaffens hjemland, så er det blitt påstått at en kopp kaffe koster 15 øre. Hvis dere derimot tar den koppen kaffe på gata i, jeg tror det er i Gjøvik, så koster den 20 kroner. Hvis dere drikker den på Kaja i Stavanger, så koster den 40 kroner. Og hvis dere er så heldige å drikke den på Markusplassen i Venezia, så koster den 100 kroner. Så prisen på en kopp kaffe har altså gått opp 700 ganger fra Bogotá til Venezia. Men det er nøyaktig den samme kaffen. Koppen ser helt makende ut. Samme kvantitet. Altså produktet, det funksjonelle, er nøyaktig det samme. Dere betaler verdien i den koppen kaffe, ligger i opplevelsen av kaffen på det stedet og den tiden der den er. Det er byens økonomi mer enn noe. Og da vet vi også at handel er noe av det viktigste byen har. Viktig for bruken av byen. Vi lærte fra amerikanerne allerede på 50-tallet at det var veldig lurt å flytte butikkene ut av byene. For da var det så mye mer rasjonelt å parkere, og det var mer rasjonelt for varebilen å kunne levere varene sine der. Så laget man kjøpesentre med store parkeringsplasser. Det gjorde man for eksempel her utenfor Sandnes, i Rogaland. En hel by, står det i annonsen. Og alle skjønner jo at det er ikke en hel by. Altså særlig han som bor i det der huset der, skjønner at dette er ikke en hel by. Han skjønner det. Dette er en handlemaskin med bilparkering. Og det er jo slik vi nå også etter amerikansk mønster har fått rundt omkring i Norge, for eksempel på Rudshøgda. Eller ikke så langt herfra, så har vi laget slike handelssenter med bilparkering. Det er handelen. Men så vet vi, og det vet byene, at handel og shopping er to forskjellige ting. Altså, handel, det er det jeg gjør hvis jeg med en lopp fra kona mi i lomma sier at jeg skal kjøpe en melk og to brød. Da skal jeg handle. Når mine døtre går på shopping i Bogstadveien, så går de og kikker på ting, og kjenner på noen ting, og treffer noen gutter kanskje, og ser på noe annet, og prøver noen greier, og så kommer de stort sett hjem uten å ha kjøpt noe, men de har vært på shopping. For shopping er en kulturell og en sosial begivenhet, i motsetning til bare handel. Og det er det byene kan. Det er det man driver med når man går langs gata i Lillehammer, er det vel? Så er det shopping. Man kikker på ting, og man treffer folk, og man ser på kanskje det, kanskje ikke. Kanskje skal gi det til jul til noen.
Så det er det viktige ved byen, ved handel i byen. Handel er shopping. Det tredje viktige er at trafikk kan ødelegge tettstedets brukbarhet. Her har Statens vegvesen vært en tur i midten av kulturhistoriske Seljord i Telemark. Da ser det sånn ut etterpå. Eller det har vært en tur i Oppdal. Sånn så det ut da etter at de hadde vært der og tatt seg til rette. Dette er altså måter å ødelegge stedet på. Det er å si at bilene skal kunne komme frem og inn overalt. Dere har noen tegn til dette her på Årnes også. Det er bilene som i stor grad nå har formet dette stedet og bestemt hva som skal ligge hvor. Da må vi kunne si at bykjernen er ikke bygget for biler i det hele tatt. Altså, det er ikke plass til alle disse bilene, fordi det tar for mye plass. Det tar for mye. Se på Rådhusplassen i Oslo, tidligere, helt frem til en gang ut på 80-tallet, så Rådhusplassen ut sånn som på venstre side. 12-felts motorvei på tvers. Nå er Rådhusplassen noe helt annet. Nå er det ikke biler der, og det er det ingen som gråter over. Nå har vi blitt kvitt dette, som tidligere var en situasjon også for Rådhusplassen. Derfor, for noen år siden, så sa Riksantikvaren og direktøren for Statens vegvesen at vi må ta byen tilbake fra bilen. Det er ikke plass til begge deler. Vi kan kjøre inn til byen, men vi skal ikke kjøre rundt inn i byen. Og som Helge sa, Jan Gehl har skrevet om dette, har forsket på dette siden begynnelsen av 1970-tallet, om livet mellom husene som det viktige, hvor bilene ikke tar all plassen og ikke dreper oss. Så det er et viktig tema. Så jeg tror det er viktig å si at byens omgivelser er viktig for folk. Vi bryr oss om det. Og dette arkitekturopprøret som det har vært en del snakk om de siste årene, er en interessant antydning om at kvalitet i bebyggelse er faktisk viktig for folk. Det påvirker oss i hverdagen. Det påvirker om vi er glad eller ikke. Stygt og pent er viktig. Det er viktig ikke å bli enige om hva som er stygt og pent, for det er veldig personlig, men det er forferdelig viktig å si noe om det. Jeg har vært i en del norske kommuner og snakket med ordfører og sånn om sånne ting. Hvorfor ser det sånn ut, sier jeg. Og så sier ordføreren, hva er det så farlig, ja? Altså, vi driver og bygger skoler og sykehjem og sånn. Det er mye viktigere. Og så må vi jo da si, og arkitektur og oppgjøre, si at altså det å bygge godt er en nødvendig, men ikke en tilstrekkelig forutsetning for at det skal være fint. Vi må også ville noe mer. Vi må gjøre det hyggelig. Vi må gjøre noe som er viktig, som er hyggelig for folk. Omgivelsene, torget, sånn som her i Stavanger, er viktig for folk. Vi vil ikke ha det sånn som dette i Trondheim. Det er et hus da med lavpris, og det er jo, altså alt er lavt. Lavkvalitet ved dette. Dette er noe vi ikke lenger vil ha. Vi har vent oss til noe annet. Og dere har vel et sted å gå, også på Årnes, tror jeg, selv om jeg ikke er godt kjent her. Det er klart det er viktig hvordan dette ser ut, og hvordan det møter folk. Noe av det Jan Gehl har snakket mye om er at bylivet foregår på de nederste 3 meterne. Det er der det er viktig. Hva som foregår over 3 meter er ikke så innmari viktig. Men det er de nederste 3 meterne, som han sier, den gode by har mange dører, mange vinduer, mange dører. Det skjer mye. Et stygt eksempel på dette er, jeg bor på like ved Majorstua i Oslo. Der er det noe som heter Vinkelplassen, hvor det var en 7-8, for noen år siden var det en 7-8 butikker og kaféer og masse folk. Og så fant kommunen ut at dette er et viktig sted, så de måtte gjøre noe med plassen, og så la de et nytt dekke og en litt sånn skulpturell sittebenk i granitt, og det skulle være veldig fint, og kommunen brukte masse penger på dette. Hva gjør da eieren av det huset med alle butikkene og kaféene? Jo, han sier opp samtlige leietakere, fordi nå kan han tjene mer penger ved å leie ut hele huset til en bank. Og derved så er det ikke lenger folk på Vinkelplassen, for det skjer ikke noe interessant der. Det er ikke noe interessant mellom huset og det offentlige rom. Og det er i mellomfasen, det er i fasaden at det interessante skjer. Og bare gå og se på noen sånne bankfasader. Nå er det blitt IKEA, det er ikke noe særlig bedre.
i stedet for alle disse småbutikkene og kaféene som var der før. De har ødelagt stedet. Det er ikke lenger et dynamisk og aktivt forhold mellom huset og gata. Det tror jeg dere skal være veldig oppmerksom på også i Årnes, at det er viktig hva som foregår i huset, i første etasje, for kvaliteten for det offentlige rom. Jeg tror det er viktig å si at detaljene er viktige. Det skal ikke se sånn ut i norske tettsteder og norske byer. Sånn ser det ikke ut i fattige byer i Italia en gang. Da har man gjort det ordentlig. Det skal ikke se sånn ut. Dette er midt i hovedstaden i Oslo. Eller sånn. Det er helt unødvendig at vi skal se sånn ut. Man kan gjøre som i Bergen, et lite kjærlighetsprosjekt på et gatehjørne, hvor de sier at her lager vi en liten krusedull som viser at bymiljøet er viktig, selv helt nede på den lille detaljen. Og dere har laget et, så vidt jeg kan bedømme, et ganske flott torg her. Det er viktig at det er med gode materialer, at det er noe ordentlig som skjer her, at det er kvalitet på det. Det bryr folk seg om. Og da er det viktig å si at byutvikling og byens utvikling og stedets utvikling er en samspillarena. Altså ovenfra og nedenfra, det er offentlig og det er privat. Det var det de skjønte i Drammen. Da ville de lage en ny bro, og den broen ble 15 millioner kroner dyrere enn den behøvde å bli, fordi det skulle bli en flott bro. Altså de hadde mye billigere alternativer, men de ville ha en flott bro som ønsket velkommen fra den ene siden til den andre. Det var en markering av betydningen. Så derfor er det veldig viktig å engasjere folk i dette. Jeg har jobbet mye med Hamar. Vi har vel hatt en 14-15 folkemøter, og det var aldri mindre enn 200-300 mennesker på de møtene. For å diskutere hva Hamar skal gjøre i nærheten av Gardermoen og hovedstaden, og med bedre forhold til Mjøsa. Vi har litt den samme problemstillingen som dere har her med jernbanen, som skiller tettstedet fra elven. Men det er viktig altså med entusiasme å bygge opp, mobilisere entusiasmen. Det er mange som skal være felles om dette. Det må være minst tre stykker som klipper det røde båndet ved det nye prosjektet, og helst en dame bak. Enda bedre hvis det er fire. Eller her er det til og med fem, og dama har kommet frem i fremste rekke. Jeg tror vi kan lære av Sør-Korea, som skjønner at et godt prosjekt har mange fedre, mange sponsorer. Ingen av de der kan si etterpå at dette var et stygt hus. Det er verken de har klippet det hele båndet. Så det å engasjere og mobilisere mange, det er usedvanlig viktig. Og da tror jeg den bymessige kvaliteten, byens kultur, vil være utslagsgivende på om vi liker oss der eller ikke, om vi skal gjøre noe med det. Og da er det igjen, bare for å oppsummere dette, det er bebyggelsens tetthet, liten avstand mellom byens ulike funksjoner, som er viktig, som knytter folk sammen, og som gjør at byen blir et hyggelig sted å være. Da må vi ta bilene ut av sentrum, de tar for mye plass, i byer og tettsteder. Jeg er mye oppe i Gudbrandsdalen. Hvis dere reiser der en gang og ser på forholdet mellom forskjellen på Ringebu og Vinstra. Altså Ringebu har sagt vi har en gate, og der skal vi ikke ha biler. Det er litt sånn som de sa i Lillehammer, ikke sant? Hvor det var biler i Storgata frem til OL, og så måtte de ta bort bilene, for det var ikke plass til biler da de hadde OL. Og etter OL, så var det ingen som ville ha bilene tilbake i Storgata i Lillehammer. Se på Ringebu, de vil altså ikke ha biler i sentrum, og det har blitt en voldsom kvalitet. Se på Vinstra, som er totalt overlagt. De har flyttet sentrum hver gang E6 blir flyttet. Og nå er altså Vinstra sentrum flyttet over på den andre siden av elven, for der går den nye E6-en. Da blir det ingen kvaliteter, og butikkene er jo noen store industriaktige haller som ligger inntil veien. Så vi må ta bilene ut av sentrum i norske byer. De tar for mye plass, og de bråker for mye, og det er farlig. Og det tredje er at vi trenger altså gode offentlige steder. Mange steder å møtes. Mange steder å møte også de vi ikke kjenner, og som vi godt kan bli kjent med, og som er del av vårt samfunn. Det fjerde er at vi trenger boliger for mange i norske byer. Også dere kjenner debattene nå om Oslo, som har for lite boliger, og for få rimelige boliger. Vi trenger rimelige og små boliger i sentrum for mange mennesker. Og vi må ta vare på byens karakter og historie og målestokk. Jeg tror det er viktig at dere bygger Årnes og ikke Metropolis. Dere bygger i utgangspunktet noe som har med dette stedet å gjøre.
Dere har en meget verdifull, åpenbart en meget verdifull trearkitektur her. Og den gir en indikasjon på hvilke kvaliteter Årnes har hatt og kanskje bør fortsatt ha. Jeg tror at hvis dere ikke tar dette på alvor og tilbyr det nye livet i byen, så vil dere tape i konkurranse med andre byer som tar dette mer på alvor. Hva kan dette bety for stedsambisjoner i Årnes? Kan urbaniseringens forventninger og krav møtes? Jeg vet jo ikke det, men det jeg vet er at dere må ikke lære av Lillestrøm. Altså, Lillestrøm har nå gjort alt dette feil. De har gjort det riktig, eller sånn som her, altså bibliotek, kunstsenter og sånne ting. Men så bygger de sånne 14-etasjes blokker, som sannsynligvis i stor grad er bygget av utbyggere som ikke fikk til å bygge så jævlig i Oslo. Så de ble fortrengt. Men Lillestrøm sa ja takk til alt. Men det ødelegger byen med så tette høye hus med dårlige lysforhold og vanskelig forhold til den øvrige bebyggelsen. Ikke lær av Lillestrøm, sier jeg fra Enebakk. Derfor, bare for å konkludere dette da med fire konklusjoner. For det første, også vi har behov for byens og landsbyens mangfold og kvaliteter. Vi er et urbanisert samfunn. Våre impulser som kommer enten det er fra TV eller hva vi er i syden, de handler i stor grad om de bymessige kvalitetene. Og det andre er at det må bygges for begge hjernealderer, både for den fornuftige siden og for følelsene. Merk dere at ordet nyte er på begge sider av hjernen. Altså hvis politiet stopper dere på veien og spør, unnskyld, men har de nytt alkohol? Så spør jo ikke politiet om det var en nytelse. Men har de benyttet det med alkohol? Men altså, å nyte er både da fornuftig og følelser. Og jeg tror at byen må bygges både for den fornuftige siden og for følelsene. Tidligere har vi nok bygget byer og steder alt for mye bare basert på fornuften. Vi må også ta inn følelsene her. Det tredje er at det er forskjell på byutvikling og eiendomsutvikling, og det er meget viktig i dagens debatter. Og hva er forskjellen? Eiendomsutvikling er noe eiendomsutviklere driver med. De er oftest aksjeselskaper eller basert på børsen, og de må tjene pengene sine i løpet av 5 år. Hvis ikke, så blir aksjonærene misfornøyd, og direktøren blir kastet. Altså, det er børsens logikk, det er et relativt kortsiktig perspektiv. Byutvikling derimot har et minst 100 års perspektiv. I byutvikling kan du lage en park som er en kostnad, ikke lønner seg, men som kanskje lønner seg på 100 års perspektiv. Sjøsiden i Oslo som nå omdannes, det er byutvikling. Og så bruker man eiendomsutvikling, men det må settes inn i en ramme. Det må være noe fornuft ved det. Det er forskjellen på byutvikling og eiendomsutvikling. De verste eksemplene vi ser i Norge, det er der hvor eiendomsutviklerne har fått styre alene, og kommunen ikke ser at de har et ansvar med å holde i tømmene og styre og legge rammer som eiendomsutviklerne kan operere fornuftig innenfor. Det er ikke noe som heter frittgående egg fra høna. Du må være opptatt av høna og egget, og det er kommunen må styre det høna, og så får vi se hvor frittgående disse egene blir. Og det fjerde og siste er at det er ikke nødvendig å ødelegge byens og stedets kvalitet for å utvikle byen. Altså, dere behøver ikke ødelegge det dere har i Årnes for å lage et sted som må få kvaliteter fordi dere konkurrerer med andre steder, andre byer i Østlandsregionen som skjønner dette. Altså, Hamar har skjønt det. De jobber med det. Lillehammer har skjønt det. Flere byer i Østlandsregionen har skjønt dette, og mange steder, sånn som Lillestrøm, har kanskje ikke skjønt det så godt. Her er det ting dere kan gjøre, og dere kan bygge videre på de kvalitetene stedet allerede har. Og det var det hele. Takk. Tusen takk.
Tusen takk, Peter. I hvert fall akkurat hva jeg hadde ønsket meg. Både litt generelt om hva er kvaliteten ved byer og historien og utvikling av byene i Norge, og tråder til Årnes. Jeg tror absolutt det kan inspirere til den videre utviklingen av Årnes. Hvis jeg vet, så er det et antall her fra planavdelingen i kommunen, er det ikke det? Det har vi. Ja, det er bare å ta med seg ideene hjem. Og jobb. Og det er muligheter på Årnes også, ved å åpne fasadene, få bort noen biler, lave en gågate eller to, få park midt i mellom her, der det bare er biler i dag. Ja, det er muligheter, hvis vi bare vil, til å lave Årnes til et attraktivt sted. Og det tror jeg også handelsstanden i det lange løpet vil tjene på. Folk vil reise hit fordi det er koselig å være her. Ikke fordi de kan parkere bilen. Er det noen spørsmål til? Er det noen som vil fylle på med noen kommentarer til det Buten Sjøen har sagt? Ja. Vi har en folkebø... Ja. Skal jeg snakke i den? Ja. I den bilen der? I den der, ja. Ja, der vi har en folkebevegelse i Norge nå som heter Arkitekturopprøret. Hvor de setter oppmerksomheten på alle de stygge og firkantede klossene som popper opp over Norge og ødelegger byer og tettsteder. Det kunne være interessant å høre hva du mener om arkitekturopprøret, som jeg vet har gjort undersøkelser på at de ønsker at folk, at arkitekter skal tegne tradisjonelle bygg, og ikke alt dette nymoderne greiene. Jeg tror arkitekturopprøret har vært en viktig impuls for debatt. At de har sagt at dette må vi diskutere, dette er viktig for oss. Hvordan ting ser ut. Det er viktig å diskutere stygt og pent. Jeg tror de har en god og en dårlig side. Den gode siden er at det får opp debatten om dette, og bevisstgjøringen av dette enkle faktum at arkitektur tilhører fellesskapet, offentligheten. Du kan la være å gå på, du kan la være å lese en bok på biblioteket som du ikke tror noe på. Du kan la være å gå på en kunstutstilling, eller la være å høre på noe musikk som du ikke tror noe på, eller la være å gå på en film, men du kan ikke la være å gå forbi et stygt hus. Så arkitektur tilhører offentligheten, enten du vil eller ikke. Skoleungdom må gå forbi det jævla stygge huset hver eneste dag, uansett. Og derfor er det et ekstra ansvar som hviler på arkitekter, fordi dette er arkitektur, er en som kunstform, så tilhører det offentligheten. Det er ikke noe som de private kan drive med for seg. Det er viktig hva Olav Thon gjør. Han kan ikke gjøre det helt fritt, å si det sånn. Jeg tror arkitekturopprørets prising eller fremheving av de stygge husene, det tror jeg er veldig bra. Jeg har litt mer problem med en del av de løsningene de synes er fine, fordi det har en tendens til å bli veldig konvensjonelle, gammeldagse løsninger, hvor man bare gjentar noen ting som fungerte godt i forrige århundre. Jeg mener at også arkitektur skal tilhøre vår tid. Det er et uttrykksform, en kultur, som er del av samtiden og ikke bare av fortiden. Jeg er meget fornøyd med at operan i Oslo ikke ser ut som operan i resten. At det ikke er et sånt tungt granittbygg med 6 greske søyler foran, en kladdeis av en granittbygning, men at det er et moderne bygg, det tilhører vår tid, samtidig som det gir et uttrykk for betydningen av en slik bygning, men i vår tids språk. Så jeg synes det blir ofte for enkelt å vise frem, eller si at det skal være at alle nye hus skal se ut som de er gamle, som de ble laget for 100 eller 200 år siden. Jeg vil gjerne at arkitektur skal kunne inspirere, kanskje utfordre, selv om det må gjøres med en betydelig respekt for det stedet og den bygningskulturen som det passes inn i. Thank you so much for your presentation. I have a question about their kids. So kids, it's a big part of society. And what about the public space for kids, for example, open big playgrounds?
or some place where kids can play or meet in for different age, for the small or teenagers? Because for the earlier presentation, I don't see the place for kids in the public space. What do you think about the you don't talk about renovation in Ornes or in Eskomuna. What about the place for kids? Do you think about? Jeg helt enig at det jeg snakket for lite om barn og omgivelser for barn. Det burde jeg snakket mer om. Det usedvanlig viktig. Og det særlig viktig i den nye bypolitikken som sier at folk med barn skal kunne bo i sentrum, skal kunne bo inne i byen. Når du får unger, så må du ikke nødvendigvis ut på landet. Du skal kunne være i byen, og da trenger vi gode steder også for unger. Det er et godt argument for å bli kvitt bilene fra disse stedene, at unger kan leke fritt i byen, og det bør legges enda større vekt på. Helt enig med deg. Ja. Er det noen flere som vil kaste seg ut på her? Nei, da tror jeg jeg skal... Ja, et spørsmål bak derfra. Hva tenker du om disse... Du kan våkne opp i Fredrikstad og tro at du er i Tromsø, fordi alle nye bygger er helt like. Jeg skjønner det med at det skal gjenspeile tiden vi lever i, men hvis du ser de her på Drammen, nydelig, veldig hyggelig å høre at du likte det. Og de nye bygdene langs elven er akkurat lik de som er i, ja, i Fredrikstad og Tønsberg. At hvis du er veldig uheldig en kveld, så våkner du opp en sted dager etter, og så vet du ikke hvilken by du er. Altså, det er nok vanskelig å lage helt spesiell bebyggelse for alle byer, men sånn har det jo aldri vært. Altså, det som ble bygget i norske byer på 1880-tallet lignet jo stort sett. Enten det var i Oslo, eller i Berlin, eller i Dresden, eller i Bodø i for seg. Men det er viktig å ta vare på, eller å bygge videre på det som, i hvert fall det som finnes av noen sånne estetiske røtter i byene. Jeg synes de har vært flinke med det i Fredrikstad, faktisk, med den nye bebyggelsen der inne i sentrum, ikke så langt fra litteraturhuset. Og jeg er helt enig med deg at det er litt sånn, det er ganske sløvende for sinnet å møte den samme bebyggelsen uansett hvor du er. Men det er jo et internasjonalt problem. Altså hvis du kommer til Dubai, så vet du vet ikke hvilket land eller hvilken verdensdel du er kommet til. Om det er i Sør-Amerika, eller om det er i Asia, eller hvor det er. Det ser jo helt makant ut. Det er de samme glatte, skjeve skyskraperne uansett hvor du er. Og det er all grunn til å komme seg vekk fra det og si at arkitektur skal være lokalt forankret. Ja, tusen takk enda en gang. Jeg skal avslutte helt om litt øyeblikk, men aller først må jeg si noe som ikke glemmer det. Det ene er at dagens arrangement er i samarbeid med Kunstforeningen. Så takk til Kunstforeningen for det. Og så, dere som er her ofte merker, har lagt merke til at det er kaker her hver gang. Og det er Karin Lenartsen. Nå må du komme hit, Karin! Som baker. Det er helt enestående. Aldri smakt så gode serinakaker, så der er det. Tusen takk. Hun er også for øvrig også med i denne lille gruppa som hjelper biblioteket med å planlegge disse arrangementene. Ja, da kan vi til det til slutten. Jeg har en sånn standardgave til de som er her. Det er en bok med minner fra bygda. Ja, og korte historier. Men det kommer mer godt fra potitlandet. Her er du Soria Moria. Ja, nettopp. Men du skjønner, det kommer mer godt fra potitlandet. Og det er akkevitt. Og av alle ting så har vi en god akkevittmaker i denne bygda. Som heter Marte Bøhn. Som kommer med en juleakevitt hvert år. Hyggelig, ja. Den skal du ha med deg, og du smaker på den, så kan du... Ja, den skal jeg jo sitte på toget. Ja, det er flott. Så kan du glede deg også over at det kom mange i dag. Veldig hyggelig. Tusen takk. Takk skal du ha.